ute og går tur i Tromsdalen. Nå går jeg på den gamle traseen, og her er det gående. Det er litt isatt, men det er sånne fine, røffe steiner, så at du klarer å gå uten å gå med livet som innsats. En og annen bitte liten snøflekk her og der. Ellers er det bare steinhardt, sånn hard frost. Det er elva her til på venstre side av meg. Et stort åpent jorde her. Her har noe overflate vann. Må vi ta oss en tur i grøfta. Ja. Det er ikke en sjel her å gå. Jeg har bare sett noen folk, men også langt bort her. En og annen fugledyr her og der. Her er det blan. Ja, noen er noe grønne enda, men ja, de dør sakte med sikkert. Ja. Og for dem av dere som ikke kan, for en eller annen grunn, kommer dere ut og er ute, så kan dere jo se på min spasertur. Spire på en måte som dere er vår tur. Det er snø på fjellene, og innerst her på Tinn har jeg sett at det er helt hvitt. Du kan høre, du kan skimtes elva her der nede. Ja, jeg kan se i hvert fall det er noen steiner der nede. Der går det jo elva. Kommer det rennende ned. Pluss alle bekkene fra, rundt omkring her. Kommer til en liten, litt åpent
slette her. Ja, ikke store områder. Men en gang har det sikkert vært ryddet for gress og brukt til noe. Og her har du også, ja, skibakken, hva det er for noe. Åpent område da. Og det blir litt vind. Det er noen få plussgrader, tror jeg 2 grader og sånt. Og med vind så er det sikkert 0 grader nå, vet jeg. Og nå kan dere se fjellene der borte. Blir helt hvit. Her ligger det noen i telt, oppe på en høyde, et oransje telt. Det er en kempe her, hva det gjør. Der oppe. Kanskje det er noen turister, man vet ikke. Orker ikke å finne ut heller. Enda et telt der oppe. En plass her i hytte, kanskje. Det har jeg ikke sett før. Der oppe. En plass her i. Det er noen som bor der. Ja, bor den der ulovlig. Hva er det? Det har jo bodd folk før i skogen her uten lov. Så det vet man jo aldri. Ja, her kommer en liten bekk ned fra fjellet, gjennom noe rør, og det renner videre ned til Tromsdalselva. Kjente jeg det ble litt kaldere jo lenger inn vi kom. Og her var det skikkelig is. Oi, oi, oi. Bare gå forsiktig.
sola på toppen av, ja, kan se på fjellet der borte. Det er sol, ja, lenger ned i dalen er det sol, men her er det kun på de høyeste toppene. Vi venter bare naturen her på at sneen skal komme og legge seg. Det dekker alt og, ja, holder det på plass til neste sommer. Det neste vår. Her er en liten, ja, samler oss opp en liten kulp med vann. Den veldig sakte, den er. Men det er ganske bra å bli trærne. Vi kommer ned fra fjellet, den lille elven der. En liten bekk da, en liten elv. Her har det stort åpent område. Og kan jeg ta feil nå, men jeg tror det tilhørte, må ha tilhørt Dalheim, den bondegården som ligger innerst her. Ja, nå er jo bare ruinene, så grunnmuren som står igjen. Man kan se, ja, jeg kan selvfølgelig se med øynene, jeg vet ikke om dere klarer å se på video, at oppe i fjellsiden der vannet har rent, det er frossen til is nå. Ja, det er helt, ser veldig trollsk ut. Helt fabelaktig. Litt hint om at man må ha bedre filmutstyr for å filme oppe i fjellet. Skal vi se om vi ser her. Kanskje, ja, vanskelig å se på et GoPro-kamera. Man kan høre et fly i luften bak meg. Blir sikkert tatt av. På vei opp i luften. Her er en liten granskog. Ikke noe sånn spesielt store, men ja, helt greit her. Bare en liten flekk her. Og nå er vi kommet til krysset, der du kan gå rett frem til skytebanen. Til venstre her, ja, kommer vi til slutt inn på den andre stien, som er, ja, tror jeg er ganske islagt. Du kan se der borte, kan du se Tromsdalstien, med en skydott og full av snø. Det har vært sikkert et eldorado for dem som liker å gå på ski, eller kjøre på ski fra toppen. Det, der ligger det sikkert noen centimeter, jeg vet ikke. Kanskje 10 sant sne der oppe, jeg vet ikke. Ja, se om vi kommer lenger ned her. Bedre utsikt. Og sola skinner på toppen der. Nå går jeg jo til høyre her, har du den omstridte skytebanen. Det har vært mye skriveri av isen om. Klart vi har vært der i mange, mange år, og det er litt dumt at hver gang de skyter, så må de stenge av masse stier. Så jeg skjønner at folk er frustrert, rett og slett. Men det gir jo ingen rett til å
det går herverk som det er gjort her, synes jeg bare er dumt. Skal vi se, nå ser vi ting litt bedre på siden her. Oi, oi, oi. Se den sneen der oppe. Ja. Jeg tenker deg, hvis du liker å renne på ski, ned i skrå, altså i fjellet der. Det hadde vært noe. Ellers er det bare sånn spredt sne rundt omkring her. Se på marken her, det er ikke så mye å skryte av. Jeg kan høre Tromsdals elva i går mot en båt. Her er det faktisk delvis is, ser jeg helt herlig ut. Oi, oi, se der. Se her, har isen lagt seg faktisk. Den har snødd bra her. Det. Se her. Ikke dårlig det. Og i vinter da man gikk tur her, så forrige vinter så var det snø og is. Ja, kanskje 1,5-2 meter høyt på siden. Det er et skratt. Her kommer jo elva ned i to ledd, kan man si. Et til venstre og et til høyre. Ja, nå skal vi bevege oss videre oppover her. Og se hvilken stil vi tar tilbake. Fordi at her er det bare is. Det er veldig skummelt å gå her. Så vi vurderer å gå gjennom skogen tilbake. For da er det jo ikke isatt og... Du går ikke med livet som innsats, vel å merke. Ohoi! Det går en vei inn til venstre her. Det er vel en vei de aldri egentlig gjorde ferdig, en sti. Så det er mer sånn sommer, som går der på sommer. Liksom kaller det for en hundetrasé. Så hundene kan gjøre fra seg. Så, der møtte jeg en dame med en hund. Slo av en prat. Og bestemte meg for å gå denne stien tilbake. Det er glatt, men her er det jo steiner å trø på. Da går det litt bedre. Det her er mer en, ja, ikke en naturstil, men jeg har bare dumpet masse forskjellig stein og grus her. Den hovedløypa har de lagt en type sand. Den er komprimert, så noe vann, det trekkes ikke gjennom, det blir liggende på toppen, det blir spillis. Jeg skjønner ikke hva de har tenkt. Det var jo perfekt som det var før. Sånn. Det er bare å gå litt forsiktig her. Oi, oi, oi. Så her har jeg jo gått på vinteren også. På beina, vel å merke. Da var det hardt på snøen. Så jeg har ikke... Ja, kanskje det var i sommer eller syklet, jeg husker ikke, det trenger seg. Det her er en sånn løype, det går ikke så mye folk her. Folk vil gå på hovedløypa. Ja, synes det er fint å gå i fred og ro. Se jo hvor fint det er her. Mellom trærne. Ja, fabelaktig. Jeg tror jeg hadde en hytte her, hvor fint det hadde vært. Fint, men selvfølgelig ikke lov. Så oppi lia her har du jo flere mindre, ja det er vel granskog, et belte borti ena her.
Det strekker seg helt til, ja, helt til slutten av turistveien, som er de husene der borte. Lenge siden jeg har vært oppe på fjellhisen. Nå er det jo for sent å gå opp med skjerpetrappa, de blir alt for glatt. Så det er noe jeg har lyst til til neste år. Så frem til jeg ikke fikk med piggsko da. Så. Nei, her er det faktisk ganske så fint å spasere. Ja. Får man frisk luft og trim. Ikke det at man springer, men at du gidder å bevege kroppen, eller kan bevege den, så er det fullt mulig å gå ut. Og det her er såpass nært til der jeg bor at, ja, jeg har juksa litt. Jeg kjørte jo bil hit da, men det var faktisk veldig fint her å være og gå. Oi, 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 her var det glatt og godt. Så man må bare ta tida til hjelp og ikke springe for fort. For ja, hvis du er uheldig og ramler her, og la oss si det ikke er dekning på telefonen, og ikke noen finner deg, og ingen hører at du roper etter hjelp, så kan du bli liggende en stund her. Det er et nytt åpent område. Jeg vet ikke helt hva det har vært her. Bare vært myr, eller kanskje man har dyrket noe, eller kanskje vært dyr som har gått her. Jeg aner ikke. Her også. Åh. Jeg tror det var en rein, det var det ikke. Men jeg håper jeg skulle se rein her i dag, for det var 3 uker siden jeg observerte rein lenger ned i Tromsdalen. Kjørte jo bare forbi for at hele Tromsø stoppet for å ta bilder, og ja, det der gidder jeg ikke. Jeg har sett rein før. Jeg har masse bilder av rein, så det går greit. Men det har vært gøy å se dem, ja, se dem veldig nært. Det er ikke farlig, de eter jo ikke opp. Og der kan jeg se fjellene på Kvaløya, i distansen der borte, fjelltopper, turistveien, ja, og husene på Tromsøya. Ja da. Oi. Oi, han var litt glatt, ja. Ute i siden her nå. Her går det en traktorvei opp der. Det går sikkert opp til den vanlige stien som ikke har lyst til å gå på i dag. Den er jo helt polert, og det vil du se når vi kommer frem i krysset her, om, ja, om en stund. Nå kan jeg se teltet herifra også, så det er sikkert noen som fotograferer nordlys, eller det er mange som ikke har råd til å bo på hotell. Det er veldig dyrt i Tromsø, og jeg ikke kan naturloven, sier kanskje lov å bo 3 dager en plass, for du må flytte deg, vet ikke. Jeg bryr meg noe egentlig ikke, så lenge de ikke roter det til der oppe. Rydde opp etter seg, så det er greit, tenker noe jeg da. Og her deler veien seg igjen. Ja. Når du går opp der, så kommer du opp til din hovedløpe. Jeg gikk opp der i, ja, påsketider. Så nå skal jeg gå denne veien da, tilbake da. Så slipper jeg å gå på den glatte isen der oppe. For det er ikke gående, rett og slett. Sånn.
snørrette, japp. Det er den kalde lufta som irriterer nesen. Og her har du elva som bruker å komme ned, men ganske stillestand her. Det er stort sett nå, ja, under snøsmelting, da renner det i bøttehåsbanen her. Men på denne tida så er det stort sett ikke så mye trafikk i den lille elva der. Backslash elva. Sånn. Men det er mye vann. Ja, ja, det er sikkert regnvann da, eller etter gang da. Det er her på stien, så vi går litt utenfor. Går på gress her, så går det litt. Men her renner det en bekk. Det er en ganske stor kulp. Så hvis du trenger deg et bad, kan du få hit og bade. Litt kaldt kanskje. Og her renner det sakte men sikkert. Kommer under det røret der. Det går det en... Det er ikke jeg har lagt merke til. Det går en trasé midt inn i skogen her. Ja, det må jo være den løypa der oppe. Så ut som det var nærmere. Skal vi se. Ja. Her er en liten bekkull. Det samler seg en liten kulp her. Jeg vet ikke hva det merket betyr. Hvit og det andre er det rødt. Kanskje det er noe med skiløypa som går her. Jeg har ingen aning. Ja, og her fortsetter den. Nå renner den ned til Tromsdalselva. For så renner den ut i havet. Tenk deg så mye energi som bare renner rett ut i havet. Tenk deg å sotte opp en liten, ja, for å lage strøm her i elva. Du bare hadde noe helt simpelt og klart deg selv, hvertfall. Her er noen unger i bakgrunnen, vet jeg. Her begynner vi å nærme oss den stien. Jeg skal... aktig ikke å gå på den, så gå i skogen. Jeg har ikke lyst til å ramle og slå meg for der da. Ups. Jeg har ikke hva den roper. Det er noe hyl og skrik der oppe. Oi, oi, oi. Sjekk det her. Oi, oi, oi. Her er det sånn hard myr, våt mål, blir is. Og dette på det her, du slår deg så godt at du... Ja, uff, nå møter vi den stien der borte. Ja, det er noen der oppe som går og sikkert ramler begge mellom på isen. Så vi slår. Sånn, så vi går ved siden av her. Så kan vi ta ned her til venstre. Her blir det så litt sånn sykkelløype greier. Men det er jo ikke isbelagt. Åh, hiv og høy.
Og sånn ser det ut på stien, full av is. Så vi skal gå her. Så avslutter nå. Hei og hei.